Yes, da står jeg her sammen med Alexander Larstedt Lager og Albert Collett fra Arctic Fondet. Albert, investorene har hatt en god start på året. Amerikanske og norske indekser har nettopp gått all time high. Og børsen har jo gått nå i 8 år siden finanskrisen. Er det noen grunn til å bekymre seg? Og hvordan ser prisingen ut på markedet? Ja. Jo, bekymre seg, det er det absolutt. Vi gjør ikke noe annet enn å bekymre oss hver eneste dag og hver eneste natt. Og så prøver vi da også å jobbe med disse bekymringene, slik at vi ikke blir så bekymret neste dag. Altså prøve å finne gode investeringer som er da billige og som kan bringe avkastning til våre investorer. Et 8 år, det er kanskje den lengste oppgangen på svært lenge. Og jeg har aldri vært gjennom noen oppgang som ikke har hatt korreksjoner. Ganske store korreksjoner da. Men vi tror at denne oppgangen kan fortsette. Det er noen løse tråder. Det er et par sorte svaner som har liksom kommet inn i markedet den siste tiden. Men når vi ser at avkastning på egenkapitalen, hvis vi snakker om det norske markedet, er på 10%, så synes vi det ser ganske robust ut. Altså vi tror det er lønnsomt å investere i norsk næringsliv som er på børsen, og vi tror at børsen da skal klare seg bra i år. Kanskje stige 10%. Bra. Alexander, hvis vi går over på sektorsiden, hvilke sektorer er det dere ser mest positivt på dette året? Den sektoren vi nå har en del overvekt i er finanssektoren. Spesielt da på disse inkasso- og gjeldsinnkrevingsselskapene, blant annet Axactor og Beto Holding er det vi har der. Begge de selskapene har betydelig kapital til å gjøre nye porteføljekjøp i år 2017. Og vi tror at dersom de klarer å gjøre de kjøpene de sier de skal gjøre til den lønnsomheten som de har selv argumentert for, så mener vi at det er betydelig oppside i de kursene. Ellers er vi positive også til banksektoren generelt. Tror ikke vi vil få samme overraskelser hva gjelder utlånstap i 2017 som vi gjorde i 2016. Og norsk makroøkonomi ser relativt grei ut fremover, tror vi. Du var inne på noen enkeltselskaper her. Hvis du skal trekke frem noen enkeltselskaper som dere har mest tro på dette året også, hvilke selskap tenker du da? Ja, vi nevnte jo her Axactor, som er et selskap vi har i porteføljen. Selskapet har, som jeg sa, betydelig evne til å løfte videre kjøp i 2017. Og vi tror også dette blir et veldig transformativt år for selskapet. Vi vil nå gå inn i positive tall, og vi tror leverer veldig gode resultater. Det er også et team bak der som vi har stor tro på, blant annet Endre Ragnes, som tydelig har vært i Lindorf. Vi tror de kommer til å levere, og at kursen kan stå betydelig høyere ved slutten av året. I tillegg så er det et selskap som heter Napatech, relativt lite, produsent av nettverksakseleratorer, som vi har god tro på gjennom dette året. Dette drives av at de har en produktsykkel som passer veldig godt med industrisykkelen hva gjelder datasentre og investeringer i de. Der ser vi amerikanske peers leverer veldig gode tall og kommer med veldig positive kommentarer til markedet fremover. Vi tror dette potensielt er en oppkjøpskandidat, og vi liker selskapet veldig godt. Vi ser god vekst i årene som kommer. Bra. Da ønsker jeg dere lykke til i året som kommer, gutter. Takk. Tusen takk.